Ola Nøstre, også aktuell denne finaledagen her på Bjerke, hva gjelder V75-løpet og V75-2, nummer 9 Red Bar, stallhesten, som har hva slags form nå etter løpet og gjennomkjøringen på Klosterskogen sist? Jeg synes nå taklet den gjennomkjøringen bra og gått frem med det, så alt har sett positivt ut I trening og føler at han I veldig bra form. Var han overraskende god på I Skien sist? Ja, han var det, for at han virket veldig tung I kroppen hjemme og og kjørte banejobb, men som han ikke var helt som han skulle være heller, så han har gått veldig frem med det løpet I kroppen nå. Hva betyr annen rekke for han? Nei, det betyr at vi mest sannsynlig ikke I tete ut av første sving, nå, så linje I første sving, så det blir litt overlatt hva de andre gjør og sånn, men han best når det tempo på det, og det, vi får kjøre frem tidlig når det blir dempet, hvis det blir dempet. Du redd for dødens posisjon? Nei, hadde jeg sittet I tete, så hadde jeg vel ikke hatt redd bare på utskjermen heller. Så du mener du har den respekten at du kan gjerne få tet I løpet på? Nei, det sier jeg ikke, men jeg tror jeg vil ikke bytte hest med noen I hvert fall. Noen endringer? Nei, ikke forløpig. V75-3, hva kan du si om 4 Lexo din? Han har vel brukbar form og møter selvfølgelig gode hester I finalen, men står fint til og kjappere start, så han kan få en fin reise og håper at han kan hente seg fine penger. V75-5, nå på onsdag så du strøket inn til spor 2 med nummer 3 inn Hålerid. Hva tenker du da? Nei, det gjør det litt lettere. Det kan vi se an litt hva vi fra start og sånne ting, men hesten har fått veldig bra form. Hvor bra avslutninger har den hesten? Han har veldig bra avslutninger om for rette løpet, så for å gå I rygger til helst ut I oppløp så har du veldig masse avslutninger. V75-7, 3 Emil Mollin, og hva konkluderer dere med hva gjelder Leangen-starten? Han var alt for hissig, og han har vært ordnet litt på etterpå. Det spennende start nå, møter jo, det jo knallgode hester, og helt sikkert flere av de vi møter til lørdagen som kommer til å gå til eliten nå. Men hesten skal håpe I bra form, men det blir spennende å kjøre den igjen. Din beste sjanse lørdag? Jeg redd bare. V75-finaler lørdag. Vi prater med Jens Christian Brenne på Bjerke onsdag angående dine hester til start. V75-1, 14 Brenne Blissi. Hva sier du om de siste løpene nå? Nei, det har gått bra løp hele tiden. Vi har behandlet litt etter forrige start, hvor det trøbbet litt med aksjon til slutt. Så det var noen små ting på som vi har behandlet opp og sånne ting, og trent fint og alt sett bra ut. Hva slags prestasjoner regner du med vi får se nå? Nei, sikkert en like bra prestasjon som man pleier å gjøre. Det jo litt åpent I de løpet der, og det spørs jo hvem som må dra på hvem siste runden, som avgjør litt hvem som første mål av dem, men Tauel, da var jo fryktelig god når hun lå sist med galopp, så det blir vel kanskje tungt å ta den igjen. Noe nytt man gjør treningsmessig, setter opp hesten med tanke på en V75-finale? Nei, vanligvis så gjør jeg ikke det, men på den her så har jeg faktisk endret litt. Nå har jeg nesten aldri gått noen intervaller og sånn, så nå har jeg faktisk kjørt litt intervallmo og sånn, og sett om det kan gjøre så hun blir litt mer fart I kroppen og litt tynnere I kroppen. Hun sliter litt med at hun glad I mat, den hesten der, så vi har trent henne litt tøffere nå enn det vi har gjort før, kanskje. Endrer du noe nå til lørdag? Nei, jeg litt usikker på om vi kjører barefot foran, eller om vi kjører med en tåsko eller en aluminiumsko. Det der det ligger I så fall en av de tre, men jeg har ikke bestemt meg enda. V75-4, 7 Hiso Perfect, dere testet skoløs balanse sist. Hva konkluderer dere det med? Nei, jeg tror balansemessig sånn sett, så tror jeg det skal gå bra. Han, selv om han galopperte fra start, så han gikk ut av sjekk og fikk litt lite støtte akkurat når han slappet av fra start. Så vi må justere på det og sette på en sjekk på den igjen. Og barfot, det synes han fungerte. Han ser kanskje ikke så fin ut, men jeg synes han går desto bedre barfot. Selv om det ser kanskje ut som han sleper og drar litt, så tror jeg det mer effektivt og sånne ting. Så jeg tror vi prøver den balansen en gang til, men det klart han står vanskelig til spormessig og møter veldig gode hester, så det må bli tempo på det fremme, men jeg tror den hesten har litt bedre form enn det han fikk inntrykk av sist I hvert fall. Hva viser han da I treninga? Han ser veldig fin ut. Jeg kjørte med han I dag, og han har bare fått pent nå etter Biri og bare gått en rolig tur I dag, og han virker veldig ladda, veldig sterk og fin, så jeg fornøyd med sånn som han ser ut hjemme I hvert fall. Andre planlagte endringer lørdag? Nei, han blir sånn som han gikk sist, bare med en sjekk. Code Bond, han mye spilt I V75-6, men spor 12. Jeg vil vi skal begynne med hva hesten har gjort etter Sørlandestarten. Hva kan du fortelle? Ja, den vært I full trening, og vi har sjekket den opp litt og sånn, så hesten ser bra ut den. Veldig fin ut I trening, så det var en nitrist med spor 12, men hesten ser veldig bra ut for dagen. Hvor bekymret du etter at han galopperte sist? Nei, det ikke sånn veldig. Det ikke noe typisk galopphest som egentlig. Det sånn det går, gikk fort ned startsida, og fra spor 12 så har jeg I hvert fall veldig stor sjanse at det går feilfritt. Da blir det ikke samme kjøring. Så jeg egentlig ikke så bekymret over det om vi hadde stått I spor 1 heller. Så det jo en bra hest som normalt travsikker. Noen uker siden den starten, betyr det noe?
Nei, han trent, og pappa har trent den bra hjemme, så det jeg ikke bekymret over. Det som bekymrer jo raske sommerbaner og sporthold. Hva tenker du oppleggsmessig når vi prater nå på Bjerke onsdag? Det vanskelig å vinne fra sporthold, som jeg sa, på noen raske sommerbaner. Og kjører du frem, det veldig sjeldent hester som du sender frem midtveis i en sølvdivisjonsfinale vinner. Og, men samtidig det ikke så lett å vinne fra sjuende utvendig heller, så vi må ha tur med posisjoner og tempo og alt, så... Jeg har I hvert fall en hest som veldig, veldig bra, så jeg håper at det skal løse seg. Hva planlegger dere av utstyr, eventuelt endringer mot lørdag? Nei, muligens at den skal gå uten sko, men det det pappa som styrer med, men han skal muligens gå uten sko. Hva har han gjort så langt I Norge? Han har gått med sko alle gangene, så det skal bli spennende.